drobbene. Hva var det? Ja, det var ikke drobbene da. Lykke på deg, Spen. Let me see. Oh! We have a winner! Vi har en vinner! Vi har en vinner, Nico! Nico! Hva har du å si til det der, da? Det er ditt, da. Nico, ta deg en drå. Ta en vibropell.